Hei, Madeleine. Hyggelig. Så hva det du gjør I jobben din? Ja, så jeg jo lederen I det som heter Ryse Energy, som et selskap jeg selv startet for 18 år siden. Og nå har vi 25 kontorer og 530 ansatte. Så jeg bruker jo litt tid på å være leder for alle de. Men den veldig flink til å klare seg selv også I den organisasjonen. Så jeg bruker egentlig mye av tiden på å gjøre det jeg synes aller morsomst. Og det å lage, utvikle modeller for verdens energiforbruk og verdens klima. Og også jobbe med konsulentprosjekter for store organisasjoner og regjeringer til og med rundt omkring I verden. Og investorer og ideelle organisasjoner også. Altså, som miljøverner så har jeg jo brukt Rysstad som verktøy. Ja. Og så forstår jeg det sånn at det jo også oljebransjen. Så ja. Hvordan tenker du at det liksom står til med både energipolitikken og... Nei, bare la meg først snakke litt om det med miljøvern. Altså, jeg tror vi har mange titals miljøorganisasjoner som ja. Bruker våre data. Og noen av de har begynt å publisere veldig mye om hvor store CO2-utslipp de ulike amerikanske selskapene hadde. Ja. Og det gjorde at vi fikk mange av de selskapene liksom ringte oss og sa til hvorfor publiserer dere våre data? Vi vil ikke ha dårlig reklame og sånn. Ja. Men vi sier at vi prøver bare å være nøytrale og publisere faktabaserte ting. Og vi har liksom ikke noe veldig sånn, vi bruker ikke ordet dårlig eller bra på akkurat de tallene vi publiserer. Det for andre eventuelt legge på en tolkning av da. Ja. Så det, men det synes jeg veldig gøy at vi blir så mye brukt av miljøbevegelsen. Ja. Og hvor beveger verden seg egentlig? Hvordan, ja. Hvordan ser det ut? Hvordan ser fremtiden ut? Ja, og så her det, vi nå på, vi har aldri sluppet ut så mange klimagasser Nei. Som vi gjør akkurat nå. Mm. Og spesielt mye nå på grunn av krigen I Ukraina, hvor vi nå må erstatte veldig mye gass med kull. Og da slipper vi 2-3 ganger så mye. Så, ja. Så på den måten så ser det litt ille ut akkurat nå. Mm. Men samtidig så vi midt I et kjempestort teknologiskift. Og det har dere merket. Altså, hva det folk kjøper nå? Kjøper de bensinbiler, kjøper de elbiler? Jo, de kjøper bare elbiler. Vi vet også at solceller og vindmøller, de billigere å sette opp nå. Altså, de gir mindre kostnad på strømmen enn det for eksempel et kullkraftverk gir. Så nå lønner det seg å bygge ny infrastruktur som sol og vind, og faktisk også I kombinasjon med batterier. Mm. Så derfor så kan vi lage fremskrivninger basert på at vi ser at dette teknologiskiftet kommer til å skje. Ja. Så derfor så det ulogisk å si at hvis verden fortsetter som nå, akkurat som de teknologitrendene ikke skjer, for de skjer. Ja. Og de skjer uansett. Og når du da spør meg om hvor verden beveger seg, så vet vi ikke det helt presis. Men jeg tror at vi beveger oss mot å få nullutslipp et eller annet sted mellom 2045 og 2070 tror jeg mest sannsynlig. Og kanskje mest sannsynlig på 2050-tallet. I den rapporten til FNs klimapanel så sier de at ja, det blir 1,6 grader hvis man ikke får gjort noe med metanutslippene. Ja. Men det mange måter man kan gjøre noe med de på. Mm. Og det har man også begynt på. Og da tror jeg at det kan bli enda 0,1 til 0,2 grader bedre enn det jeg sa. Derfor så konkluderer jeg faktisk med at det mulig å nå 1,5 graders målet. Mm. Men sånn jeg har forstått det, så så mye av det dere gjør å regne på oljepris I fremtiden, og også hva oljeprisen burde være I fremtiden, om man skal nå de forskjellige klimamålene og sånn. Nei, også, for det første regner vi på alle priser, altså ja. Alle energipriser. Så vi, sol, vind, strøm, også, som strøm da, ja. Ikke sant? Og gass og ammoniak, ja. Som også en bærer. Og kull og olje. Og hvorfor det viktig å regne ut priser I fremtiden? Nei, for at folk som da skal investere I store nye prosjekter, kanskje bruke 10 milliarder dollar på å bygge ut en ny vindpark, da. De må jo vite at kommer jeg til å få disse pengene tilbake? Ja. Eller det sånn at vi bare sløser bort masse penger? Fordi oljeprisen så høy nå, så lønner det seg egentlig for de fleste olje- og gasselskaper å bygge ut nye felt og ja, spandere. Det kan de tro, ja, ikke sant? Men hvis de litt smarte, så lytter de til at ja, hva skjer alltid etter at oljeprisen har vært veldig høy? Stuper. Ja, da stuper den. Ikke sant? Mm. Så det litt kortsiktig. Ja. Men da må du se på hvor fort den nye oljen kommer. Det det som poenget med en pris, da. Det å stimulere en produsent til å produsere mer eller mindre, og da hvis den høy, mer. Og til en forbruker til å forbruke mindre. Ja. Og da kommer markedet I balanse. Ja.
Altså, utifra tall jeg har lest, da, så ja. Har det aldri vært planlagt flere oljefelt I Norge nå. Ja. Altså, det planlagt flere oljefelt ja. Enn det vi har laget. Ja. Altså, vi har enorme planer for sokkelen I Norge. Ja. Og så det blant annet tall fra Rystad, ja. Som sier at Wisting-feltet kan ja. Gå 20 milliarder I minus for staten. Ok, ja. Om oljeprisen skal følge 1,5-gradersmålet. Det sant? ja, altså for det første, det helt riktig at nå tror jeg vi har identifisert 57 navn på oljefelt som kanskje blir når det som heter endelig investeringsbeslutning I løpet av dette året eller neste år. Ja. Som det som kravet for at du skal få en ekstra gunstig skatteordning ja. Som ble opprettet under korona ja. For å holde aktiviteten oppe. Men de fleste av de feltene, selv om de har et eget navn, veldig små felt som blir tatt tilbake til eksisterende plattformer. Mm. Så derfor så kan kanskje 10 sånne av de små feltene være like stort som ett av de gamle feltene. Som har bare ett felt av ett navn. Ja. Så man skal ikke la seg lure av liksom, tallet og navnene. Man må se på hvor mye ressurser det da. Ja. Ikke sant? Og på den måten det på linje med det som har vært det over de siste årene. Ikke egentlig veldig mye mer. Nei. Og så, men det som ligger litt bak ditt spørsmål da, ja. Det at det ille for klima at vi får fram nye oljefelt. Det, ja. Ja, ikke sant? Og da logikken din at vi kan begrense oljeetterspørselen ved å strupe tilbudet. Ikke sant? Ja. Mens det en logikk som dataen da, ikke holder. Ja. Altså den måten å få noe oljeetterspørsel på, det å begrense olje, de teknologiene som bruker olje. Ja. Det vil si ikke bruke biler, men elbiler. Ikke bruke oljekraftverk, men for eksempel fornybar. Og kanskje ikke bruke oljebåter, men kanskje bruke ammoniak eller batterier. Og tilsvarende kanskje bruke hydrogen på fly. Ja. Hvis du klarer å bygge de maskinene, så begrenser du oljeetterspørselen I verden, og da vil markedet, sånn som jeg har beskrevet, automatisk ta ned oljeproduksjonen. Ja. Ja. Så noen vil da kanskje være, håper å si, dumme og investere I et oljefelt som ikke vil lønne seg. Ja. Men la de være det, på en måte. Ja. Det gjør ikke noe for klima. Fordi at når folk ikke vil ha den oljen, så kommer man ikke til å bruke den likevel. Det som kommer opp at noen ønsker å bruke oljen. Og nå har jo den energikrisen lært oss at det fint å ha litt reserve. Hvis ikke, så kan prisen gå til himmels, sånn som de gjør akkurat nå. Ja. Så det man må jobbe med, å jobbe med å begrense etterspørselen ja. Etter olje og gass og kull. Og det gjør man gjennom å øke etterspørselen etter fornybar og strøm. Ja. Gjennom å satse hardt på det. Og så vil på en måte markedet ordne opp slik at det ikke kommer mer olje og gass inn enn det som det tross alt likevel etterspørres, fordi man ikke har klart å begrense den fortere. Men jeg veldig interessert. Skjer de investeringene nå? Sånn at ja. Den etterspørselen endres, eller det ikke så mye som skjer der? Man investerer nesten ingenting I nye gasskraftverk eller nye kullkraftverk. Man investerer nesten bare I sol og vind nå. Men går de investeringene raskt nok for at vi skal nå for eksempel 1,5-gradersmålet eller 2-gradersmålet? Ja, det et godt spørsmål. Og da kan jeg prøve å svare presis på det. Ikke 1,5-gradersmålet, men 1,6-gradersmålet. Ja, så precis skal vi være. Kan være at det går. Men det man må gjøre bygge fabrikker som kan produsere alle disse solcellene. Og det man stort sett I Kina. Og det det som faktisk nå avgjør hastigheten på det grønne skiftet. Det hvor fort Kina bygger ut alle disse nye fabrikkene som blir solceller som hele verden kommer til å bruke for å få til et grønt skifte. Hvis du ser borti fra pris, ser borti fra klimaregnskap. Ja. Burde den norske stat da bruke så mye ressurser, så mye av statskassa på prosjekter som så usikre, eller som kan vise seg da at markedet ikke vil ha engang? Ja, ja. Svaret mitt ja. Ja. Fordi at de selskapene som investerer I dette her, de veldig nøye med å beregne dette selv. Og de legger store sikkerhetsmarginer inn. Så du kan se på norsk, og det to ting som kan gå feil da, med et oljefelt eller gassfelt. Det ene at prisene kollapser totalt og veldig lave veldig lenge. Det andre at selve det reservoaret du trodde du hadde, viste seg å ikke holde. Mm. Og I Norge så har vi bygget ut, når vi bruker litt store navn på feltene, så du kan enten snakke om de små navnene, eller du kan slå de sammen til de større, så har vi bygget ut ca. 100 felt I Norge. Ja. Og av de så det ca. 3 av de feltene som har vist seg å være mye verre enn man trodde når det gjaldt selve reservoaret.
mens 97 har stort sett blitt vært like gode eller bedre, og til dels mye bedre enn man trodde. Og så kommer det da an på om du treffer da, akkurat når feltet produserer på sitt meste, treffer du da en oljepristopp eller en oljeprisbunn. Og det vet du egentlig aldri på forhånd, og det kan bomme eller du kan treffe. Så du må ta litt risiko også. Men oljeselskapene de tar ikke mye risiko også. Det er, hva skal jeg si, 97% sikre på at dette går bra. Og da vil det også være 97% sikkert at det går bra for staten. Men oljeprisen faller. Ja. Og man fortsatt bygger nye felter. Ja. For det jo det som må skje. Oljeprisen må falle, og det kommer den til å gjøre. Ja, men da skal jeg forklare en ting. Fordi at det slik at en oljebrønn, ja. Den faller I produksjonen sin med 25% det første året. Ja. Ja, og så faller den litt mindre år 2 og 3. Men det vil si at hvis du har oljeproduksjon da, I verden, og så sier du at nå faller oljeetterspørselen, fordi at det blir mange elbiler, som jeg tror kommer til å skje. Ja. Så faller da den oljeproduksjonen ganske mye, men det kan falle kanskje 2-3% på det aller meste. Mens oljebrønn faller 25%. Ja. Og det som da vil skje at nå hadde vi masse nye oljebrønner, og vi produserte litt for mye olje, og oljeprisen kollapset. Ok, til neste bor vi ikke så mange nye brønner. Ja. Hva skjer da? Jo, brønnene faller mye fortere, ikke sant? Oljen som produseres faller mye fortere enn det etterspørselen faller. Så plutselig så blir det for lite olje, selv om oljeetterspørselen går ned. Og det sånn kommer det til å være også I fremtiden. Så derfor vil du få både høye og lave oljepriser. Det litt argumentasjonen bak at vi har hørt mye på den messen her blant annet, da, at man fortsetter å bore etter olje, selv om kanskje mange nordmenn litt imot det, da, fordi vi vil tenke på fremtiden og tenke på klima og sånn. Ja, ikke sant? Men som jeg sier, logikken, hvis du ønsker å få til en endring, der må du jobbe med de som bruker oljen. Ja. Og så ordner markedet opp med de som tilbyr oljen. Men det som fordelen med norsk olje, da, det jo at vi har hatt en særegen skatt på karbondioksidutslipp fra 1991, hvor Gro Harlem Brundtland innførte det. Så hvis du erstatter den oljen som I Norge, så får du mye større utslipp. Så derfor så kan du det som kan være en god intensjon, la oss stoppe olje nå, for vi ikke ønsker å liksom brenne mer olje. Ja, og så blir det erstattet av noen som produserer olje eller gass, som mye større utslipp. Så blir det trodde var en god gjerning, ender opp med å være en dårlig gjerning for klima. Equinor sier jo at verden trenger olje og gass, og derfor er det viktig at de fortsetter med det. Trenger ja. Verden olje og gass, og kommer de til å slutte med olje og gass på et tidspunkt? Ja, jeg tror det. Ja. Men nå bruker verden ca. 100 millioner fat olje om dagen. Jeg tror det kommer til å gå ned til kanskje 70 millioner fat I 2040. Og kanskje bare 30 millioner fat I 2050, og kanskje bare 10 millioner fat I 2060. Så sier jeg at likevel, så med det jeg sa nå, så faller kanskje oljeetterspørselen med kanskje 1-2, kanskje opp til 3% I året, I de mest ekstreme årene. Men likevel så har jeg jo forklart liksom hvordan oljebrønnene faller mye fortere. Ja. Så det vil si at selv om du nå investerer I mange nye oljefelt nå, hvis du da sier at nå gikk dette mye fortere enn vi trodde, Ja, da det bare å sitte og tvinne tommelen litt og si at ja, da bor vi ikke noen nye brønner I år, og så har vi mye mindre olje til neste år. Ja. Ikke sant? Så det kan du regulere underveis, og det vil på en måte markedet regulere underveis. For det ikke sånn at hvis du bygger et nytt oljefelt nå på, som kan produsere 100 000 fat om dagen, så krever det at du hele tiden borer nye brønner på det. Og hvis du ikke gjør det, så faller den produksjonen som en stein. Det virker som at det I stor grad på en måte teknologien, Ja. Markedet, nye tilbud, utkonkurrering som skal redde oss. Ja. Men det liksom teknologien som kommer til å seire, eller bør vi stanse? Jeg tror det. Jeg tror det. Og nå skal jeg inn et eksempel på noe helt annet. Ja. Altså, når jeg vokste opp da, på 70-80-tallet, så ringte jeg til kameratene mine, og da hang foreldrene mine over skulderen og sa «Jara, nå må du ikke snakke for lenge, for det tellerskrittene, ikke sant? Det koster mye penger». Ja. Så den gangen så var telekomtjenester noe som vi bare hadde litt av, og som var ganske dyrt. Jeg tror faktisk at det samme kommer til å skje med energi. Når vi får solceller på alle hustak, batterier I alle hus, varmtvannsoppvarming med sol, kanskje ikke I Norge, men I mange andre land,
og en del andre veldig moderne teknologier, så kommer vi til å få veldig mye faktisk energi. Mm. Og strømenergi, helt ren energi. Ja. Så på samme måten som at liksom, mobiltelefonen din bare strømmer over av tellerskritt, og du tenker ikke på det, så tror jeg faktisk det kan komme til å skje. Men det kommer til å skje fra 2050-2060-tallet og utover. Og så det, på den måten har da teknologien reddet oss, men likevel så tror jeg at vi vil ikke bruke mer, faktisk mindre energi enn I dag, ja. Fordi at vi bruker den så effektivt også. Ja. Fordi at du ser alle nå nye maskiner vi lager bruker mye mindre strøm enn de gamle maskinene, på grunn av at det laget på en mer effektiv måte. Ja. Det skjer I industrien, og det skjer også med produkter du har hjemme. Ikke sant? En lyspære I dag, den gir like mye lys som en lyspære for 20 år siden, som brukte 20-30 ganger så mye strøm. På grunn av teknologiutvikling, så får vi mer tjenester ut av den energien vi bruker. Og pluss, som jeg sier, at det blir billigere og bedre og renere å lage denne energien. Så på sikt så tror jeg at dette kommer til å gå bra, og at vi ikke kommer til å bli noe veldig stort på sitt tema med energi, akkurat som det ikke noe stort tema nå med tellerskritt lenger. Hva det skjedd om Equinor bare stoppet med oljeproduksjon og sa at nei, beklager, vi kan ikke møte etterspørselen. Det må noen andre ta seg av. Det må, ja. Eller altså, vi kan ikke møte oljeetterspørselen. Vi må gi oss 5 år, så har vi bygget ut grønn industri. Til da må dere kjøpe dere olje. Ja, ja, men da ville det fremdeles, den beslutningen, ville ikke gjort at noen hadde gått og skrapet bilene sine. Ikke sant? For en del så hadde verden etterspurt like mye olje. Og da ville den oljeprisen gått bittelitt opp, som gjør at andre oljeprodusenter ville kommet inn med ny olje I stedet for Equinor. Og konsekvensen av det ville vært at de nye kildene de ville sluppet ut en god del mer karbondioksid enn de kildene fra Norge, som vi snakket om I stad, som har mye lavere utslipp enn resten av verden. Og om de landene ikke Saudi-Arabia og Irak, men Kongo og Etiopia og land som lengter etter å få lov til å drive storskala oljeproduksjon, om det de landene som tar over den oljeproduksjonen, hvor mye hadde det påvirket Norges økonomi, om vi bare hadde sluttet? Nei, vi har jo dette året I år, 2022 da, det jo ekstremt høye inntekter. Og det kanskje ikke så hyggelige inntekter, for det skyldes en energikrise og en krig. Så vi har jo aldri hatt så store inntekter som kommer til å gå rett inn I oljefondet som I år, altså kanskje 1000 milliarder kroner. Vanligvis så det cirka 350 milliarder kroner. Vi får inn til statskassen, da, eller til dette fondet. Så det jo kjempestore tall. Og hvis vi hypotetisk hadde sluttet å produsere olje akkurat nå, da, så ville vi gått glipp av de inntektene. Ikke sant? Så vi snakker om hundrevis av milliarder kroner. Men har vi ikke nok på bok, da? Jo, men da ville vi jo skapt en energiutfordring på veldig kort sikt, da, og at prisen ville da gått enda høyere opp med en gang. Du sa at det ville erstattes av andre. Ja, det ville, med en gang ville det gått opp til å tilføre til krisen, og så hadde det gått 6-12 måneder, og så ville liksom, og markedet kommet I balanse igjen ved at de andre landene jeg snakket om hadde fått de inntektene I stedet for. Så da hadde de inntektene gått over til dels I USA, og dels I Midtøsten, og kanskje til noen land I Afrika. Men og det det håp at de til de land I Afrika, at det kanskje går til befolkningen der, men det dessverre har vi sett at det ikke alltid har vært like lett for Afrika å fordele disse godene like godt I befolkningen. Da. Du lener deg mye på tall og litt spekulering egentlig. Hvor sikker du på de tallene og de fremtidsprogresjonene du sier? Ja. Og hva skjer hvis du tar feil? Ja, nei, og så jeg jo ydmyk for at jeg absolutt har tatt feil før, og kan helt sikkert ta feil igjen, men man kan jo ikke gjøre annet enn å prøve å gjøre så god jobb som mulig. Og så har man etter hvert kanskje litt erfaring med å vurdere litt sannsynligheter og være... Men det også derfor vi setter opp 9 forskjellige scenarier for hvordan fremtiden ser ut. Altså på alt fra 1,4 graders global oppvarming til 2,2 graders global oppvarming. Og så sier jeg at jeg tror det mest sannsynlige det som ligger I den nedre delen av dette, altså 1,6-1,7. Hvis vi tar med karbondioksiden delen av dette, og så snakket om dette med metan oppsiden på dette her da. Så det det jeg personlig tror mest på. Og så kan det jo være at noen av forutsetningene våre viser seg å ikke gå. Men en
ting vi ser på, det hvor fort går sånne teknologiskifter. For eksempel fra elbiler. Og nå vi plutselig oppe i at i juli nå, så var det 16% solgte elbiler globalt. For to år siden var det 2%. Og da følger du en sånn S-kurve, og det ser du veldig mye når det gjelder ny teknologi. Så akkurat som mobiltelefonen når den kom, eller når folk begynte å få TV i husene sine, eller alt mulig sånn, så følger det omtrent de samme kurvene. Og vi bruker veldig mange sånne kurver for å se hva som sannsynlig, hvor fort du får penetrasjon, som det heter, av nye teknologier inn i markedet. Hvorfor kan ikke alt være gratis? Energi og mat og ja. Alt man trenger, liksom. Hvorfor trenger man et marked som styrer det? Ja. Nei, det hadde jo vært en vakker drøm om alt var gratis. Ja, ja. Men da hadde vi levd på seinaldernivå fremdeles, for å si det sånn. Ja, og det jo de som jobber under de som eier selskapene, kanskje? Nei, men jeg tror faktisk at man må ikke undervurdere den jobben de som eier selskapene gjør. For det de som faktisk lager nye selskaper, og lager nye varianter av hva selskapene skal drive med og sånt. Så det faktisk veldig viktig arbeid som gjøres. Så noen snakker litt nedsettende om pengeflyttere, ikke sant? Men det faktisk veldig mye det som skaper verdier i samfunnet, som gjør at du får nok penger til å investere i en ny fabrikk, for eksempel, ja. Som du ellers aldri ville fått. Så det veldig mye av den økonomiske utviklingen skjer, fordi at du har flinke folk som klarer å skjønne hvordan de skal investere i for eksempel i nye fabrikker. Hvis bare Norge slutter å produsere og lete etter olje, kunne vi finansiert det grønne skiftet, som det blir så mye snakk om da? Så min visjon da, for Norge i fremtiden, det at vi bygger ut 3000 flytende og vindfaste møller, som på en måte det grønne skiftet i Norge. Det vil si at vi på en måte erstatter oljeindustrien med en gigantisk havvindsindustri. Og den havvinden vil i visse perioder produsere så mye strøm, at du har mye mer strøm enn det markedene rundt vil ha. Og da må du utnytte den strømmen ved å produsere hydrogen. Det hydrogenet kan du produsere på oljeplattformene, og injisere ned i oljefeltene, eller gassfeltene, og lagre det der på en billig måte. Så jeg vil si at min visjon at du gjør om gradvis det som en oljeindustri til en vind, hydrogen, karbonfangst- og lagringindustri, ved å gjenbruke mye av den infrastrukturen. Så på den måten så blir det et gradvis skifte fra å være en olje- og gassindustri til en energiindustri og en fornybar industri, som blir det grønne skiftet. Hvis du da bygger ned hele oljeindustrien først, så vil det være mye mindre effektivt å bygge opp igjen en grønn industri. Og det det som, på en måte, hvis du ser på de som ingeniører og fabrikkarbeidere og verftsarbeidere som bygger alle disse installasjonene, så kan de ting som stålstruktur, styrker og sånt, elektronikk, skrogbevegelse i hav, alle disse disiplinene. Og det like relevant om det en vindmølle eller om det en oljeplattform. Så det de samme type kompetanse man trenger. Og det som fint nå at det ser ut til å få en veldig fin gradvis overgang fra oljeindustri til fornybar industri, men med de samme menneskene og samme type kompetanse. Og den mener du så tidsnok? Ja, jeg tror det. For at akkurat nå har vi jo alt for få dessverre vindprosjekter i Norge. Jeg mener at det begår mye fortere. Og nå har vi i hvert fall to blokker som er utlyst, men det er om å gjøre nå at regjeringen kommer igjen med å utlyse fast mange nye blokker. Ja. Og da vil kunne få stor aktivitet i vindbransjen, kanskje fra 2026, 2027, 2028, når det gjelder å ha aktivitet på sokkelen. Og det passer ganske godt med at da begynner aktiviteten som vi nå har gjennom oljeprosjektene å avmates litt. Så da får vi en veldig fin overgang mellom at vi beholder masse kompetanse som kan brukes inn i det grønne skiftet. Mens hvis vi bygger den ned brått nå, så mister vi de musklene inn i det grønne skiftet. Jeg spurte igjen i går om hvor lønnsomt han trodde vind kom til å være for Norge i forhold til olje og gass. Jeg tror det skal noe til at vind blir like lønnsomt. Og for selskapene, og definitivt ikke så lønnsomt for statene, for det kommer ikke til å ha en sånn superprofitt eller sånn grunnrenteskatt, da. Den veldig høye skatten som du har på olje. Men jeg tror likevel det kan skape masse omtrent like stor lønnsomhet for næringslivet og for leverandørindustrien, og skape aktivitet for dem. Så det vil si at for norsk industri, næringsliv, så kan vinden nesten være like bra. Okay.
Men statskassene får ikke like store overføringer hvert år som de har fått fra olje og gass. Norge blir jo ikke fattigere, men vi kanskje ikke like mye rikere per år. Men da kan vi heller leve på renten av det vi har i oljefondet. Ja, det godt vi har oljefondet da. Noe som skremmer meg litt med det du sier, at alle de... Altså, jeg helt enig med deg i at man ikke skal bygge ned sokkelen før man bygger ut vindkraften. Ja. At man skal bruke sokkelen til en omstilling. Men... Men jeg synes det skummelt da, det du sier med at alt skal skje med teknologien, alt skal skje med industrien. For alle råvarene, eller altså materialene du snakker om, kommer jo fra et sted. Og det jo kloden vår, det naturen vår, og det steder hvor folk bor. Steder som brukes til reindrift, som brukes til eller som ikke trenger å brukes i det helt tatt, som verna, som kjempeviktig for biomangfoldet, for karbonlagring. Kommer vi til å leve på asfalt, men ha karbonlagring til havs? Liksom? Nei, jeg tror vi har enorme metallressurser igjen i verden. Men du har helt rett i at det grønne skiftet kommer til å innebære at du må ha veldig mye mer batterier, og til dels veldig mye mer av noen spesielle metaller til sol og vind, kanskje sånn som sølv og sink, for eksempel, i tillegg til en del andre metaller til batteriene. Men jeg tror at det ikke blir en, for å bruke et dårlig norsk ord, showstopper, altså noe som stopper utviklingen av det grønne skiftet. Ja. Men at det gjør at i noen perioder så får du at de råvarene blir mye dyrere, og da klarer man å finne nye gruver du kan finne til å produsere de råvarene, eller du kan finne alternative råvarer. For eksempel til bilbatterier og batterier som kan brukes i strømnettet, så har du i dag noe som heter nikkel-magnesium-koboltbatterier, NMC. Og kobolt produseres 70% i Kongo, den demokratiske republikken Kongo, og der har det vært snakk om barnearbeid og en del andre sosiale problemer, og man sier at vi ønsker ikke å utnytte de ressursene hardere enn vi gjør nå der. Men da kan prisen på kobolt gå veldig høyt, og da skifter de som kjøper dette til andre ting. Og det de har en mulighet til å skifte det til noe som heter for eksempel litium-jern-fosfatbatterier. LFP, litium-ferrofosfatbatterier. Og det veldig mye av jern og veldig mye av fosfat i verden. Og det illustrerer hvordan du kan velge mellom flere alternative kjemier, som gjør at hvis den ene blir for dyr eller for sosialt uakseptabel, så kan du få en annen mulighet. Og hvis du ser på jordas overflate, så det likevel enorme metallforekomster som ikke utnyttet. Og så har du i tillegg 70% av jorda jo hav. Også på havbunnen så har du med enorme metallforekomster. Så ja, vi har hatt 2000 år med gruvedrift i verden. Romerne drev veldig aktivt med gruvedrift. Så derfor må man veie de ulike hensynene opp mot hverandre, som man alltid gjør. Hva denne gevinsten vi får av dette her? Bedre enn den miljømessige ulempen. Hvor mange vindmøller har vi nå, og hvor mange kommer vi til å trenge? Vi skal nå de prognosene du stiller. Nå har vi 11, og vi kommer til å trenge 2500. Og hvor mange det i året? Vi kommer til å trenge å bygge ca. 100 i året. Ja. Og det vi klare for? Nei, ikke ennå. Men kanskje fra 2026-2027, hvis staten får opp på hastigheten og på tildeling av konsesjoner. Ja, altså, Equinor strenge nok med seg selv i strategien sitt? Kan de være mer ambisiøse? På hvor fort de vil bygge ut vind og annet fornybar, for eksempel? Ja. Og de har jo faktisk vært veldig ambisiøse i Amerika og i UK, altså England. Ikke Norge egentlig, men det kanskje fordi at staten ikke har vært rask nok med å legge arealer tilgjengelig for offshore vind i Norge. Så du mener at Norge egentlig må være litt strengere med seg selv også? Hvis du mener strengere med seg selv, så mener raskere, så mener jeg det faktisk ja. Altså jeg har respekt for at det også tar tid å gjøre disse prosessene, og det en spesiell politisk konstellasjon som gjør at man må ta noen hensyn og så videre. Men jeg synes at det veldig fint at du nå har sagt en ambisjon om at vi skal nå 30 gigawatt i 2040, så det vil si ca. 2,5 tusen vindmøller, som jeg ser det, i 2040. Det veldig fint at det sagt.
og da må det følges opp med at man sier ja, og de arealene dere kan få bruke til det areal A, B og C, som vi kommer til å tildele nå og nå og nå. Mm. Du sier jo at det kommer til å være lønnsomt med grønn industri fremover, og selv om det kanskje kan ta før, det sa, til 2027 før ja. Norge begynner med det, så, ja. Så kommer det fortsatt til å klare oss. Men IEA har jo sagt at om vi ikke investerer I grønn energi før 2030, så det for sent. Ja. Det, altså det, akkurat nå så det jo faktisk enorme investeringer I grønn industri over hele verden. Ja. Så det skjer veldig mange investeringer nå. Og det har vært både lønnsomt og ulønnsomt for de som har gjort det. Og mange av leverandørene har gått på en smell. Så det har ikke bare vært liksom hyggelige økonomiske resultater av det. Men noen har også gjort det veldig lønnsomt. Så som jeg sier, og det hovedtrenden nå, at alle skifter de nye investeringene fra fossilt til grønt. Det det som allerede skjer. Skjer det raskt nok I Norge? Ikke I Norge, nei. For da har vi ikke noe å bygge når det gjelder vind. Så hvorfor har du troa da? Nei, for at jeg tror på at staten kan komme ut og si at nå tildeler vi mange flere arealer. Ja. Ja. Men de må sortere ut. Det kan være konflikt med fiskeinteresser, ja. Med skipstrafikk og med miljøverninteresser. Så de tre tingene må sorteres ut. Hvor mye karbonfangst trenger vi I dine scenarier? 8 gigatonn. Ja, det veldig mye. Ja. Det faktisk mer CO2 som du skal injisere ned I bakken enn all den olje og gass man tar opp på bakken I dag. Ja. Så men du klarer å gjøre det med ca. 5500 brønner I år 2050. Ja. Karbonfangst høres jo, eller altså CCS høres jo flott ut da, men ja. Det jo ikke funnet opp I så stor skala enda. Hvordan kan vi være sikre på at det finnes I fremtiden? Det en ny teknologi. Ja. Altså, egentlig å sette alt I et stort system, det nytt. Ja. Men hver av teknologiske komponentene egentlig ganske velprøvet. Ja. Og nå det jo, fikk vi denne uken her en opplysning om at en bedrift I Nederland, som for øvrig Eida Yara, skal sende har solgt og så inngått en kommersiell avtale med dette prosjektet I Norge for å investere I karbon. Så nå det på en måte hele verdikjeden på en måte kommersielt bevist da. Ja. Sant? Og så det ganske mange prosjekter I verden som allerede gjør karbonfangst og lagring små skala men ganske stor skala på for eksempel karbon CO2 injeksjon både på Snøhvit-feltet. Og på Sleipner-feltet har man gjort det I flere ti år allerede. Men der har du vært for å rense den skittende gassen de har hatt, for å gjøre den renere? Ja, det har vært. Så ja. Det litt annet å ta det ut, gass ut av en før forbrenning ja. Enn etter forbrenning. Men det ikke noe veldig vanskelig teknologi den å ta den ut etter en forbrenning heller. Det har vært litt vanskelig å få den billig nok, men nå begynner den å bli billig nok. Cicero sa at for at vi skal nå 1,5-gradersmålet, Ja. Med alle, og jeg tror nok jeg også har brukt dine tall på dette, ja. Trenger man I tillegg å ja. Bygge ut et CCS-anlegg, CCS-anlegg hver dag, ja. Frem til 2050. Et CCS-anlegg hver dag. Ja, altså, jeg sa akkurat nå, gjør jeg ikke det, 5500 brønner ja. Min konklusjon. Og la oss si, jeg tror at du kan godt ha opp til 10 brønner per anlegg. Ja. Altså det spørsmålet om du, og du snakker om innsamlingsanleggene, eller det nedstrøms. Men ikke sant? Altså hvis du sier at ja, altså det 8000 millioner tonn da, og typisk så et stort anlegg 1 million tonn. Ja. Ja, så det 8000 sånne anlegg. Men for å være helt ærlig, 8000 anlegg, altså på 8000 fabrikker eller direkt, altså over hele verden, over 50, over 30 år eller 27 år, egentlig ikke skremmende mye. Og det mindre med nå enn den aktiviteten vi nå har I oljebransjen. Så dette klarer vi, det er ikke noe uoverstigelig mengdeaktivitet. Men dagene går jo, og teknologien ikke helt der enda, sånn at tiden jo, teknologien der, men kommersielle betingelser og så videre ikke helt der. Nei. Så jeg tror det kommer til å gå, starte I det små, og så kommer det til å gå stadig oppover I årlig bidrag, og da blir jo summen av det også stadig oppover. Da. Det jo foreldrene I EU som har sagt at de ikke har noe tro på at CCS kommer til å... Ja, det har forandret seg litt nå, men det har vært en del som... For at
på et tidspunkt for 10 år siden så snakket man at nå må vi innføre CCS på kullkraftverkene og gasskraftverkene. Ja. Ja. Og det var jo fint for at vi fortsetter å bruke gass og kull. Men så viser det seg at det dyrere å ha gass- og kullkraftverk med CCS enn å bygge nye vind- og solparker. Ja. Og hva da vitsen? Ikke sant? Da det jo bedre å heller bygge nye vind og sol og med batterier ja. Enn å fortsette å bruke kull og gass og rense det. Ja. Og så det et argument for at mange ikke ville ha det, og så tenker de også at det blir en unnskyldning for å fortsette å bruke gass. Ja. Så derfor har en del vært skeptiske til det. Men du har en del industrier, sånn som sementindustrien, som alltid har et CO2-molekyl som går ut når du brenner sånn kalkstein til sement, ja. Så ligger det molekylet der, selv om du ikke bruker energi. Ja. Og da må du fange den, uansett, for verden kommer til å trenge sement. Ja. Ja. Hvor mye atomkraft det i Norge, i dine scenarier? Null. Null atomkraft? Null. Og det fordi at atomkraft alt for dyrt. Ja. Det ikke lønnsomt. Nei. Og det også en del andre problemer. Det faktisk et veldig vanskelig problem, det med langsiktig lagring av atomavfall. Det helt enig. men hovedproblemet at det alt for dyrt. Ja. Og det bygd nå 2 store atomkraftverk i Europa de siste 10 årene. Et i England og et i Finland. Og begge de har egentlig vært økonomiske katastrofer. De har kostet 10 milliarder dollar per gigawatt. Oi. Mens et solanlegg koster 0,5 milliarder dollar per gigawatt. Hydrogen ikke så lønnsomt akkurat nå, så Nei. Hvordan kan det være lønnsomt i fremtiden? Ja, også, for å ta litt rann tall da. Ja. Altså, hvis du skal produsere 1 kilo hydrogen, så bruker du ca. 55 kilowattimer. Energien som da i hydrogenet, hvis du hadde kunnet utnytte all den, på det som heter spesifikk energi, altså det 33 kilowatt. Så allerede så bruker du mye mer strøm på å lage hydrogen enn det som der. Mm. Og hvis du skal utnytte den, så får du ofte ut ca. 20 kilowatt. Så det vil si at du bruker 55 kilowatt på å få ut 20 kilowatt. Ja. Det ikke særlig lønnsomt. Nei. Så som ren energilagring, så hydrogen ingen god idé. Men hydrogen har 2 fordeler likevel. Og det ene at du kan bruke hydrogen for å frakte med deg i fly og båter og til å lage stål av. Og det det bare hydrogen du kan bruke til. Og spesielt på fly så hydrogen veldig lett og har veldig mye energi per styrke. Det per vekt. Og for eksempel en gammel jumbojet da, som tar av, den bruker halvparten av drivstoffet bare på å løfte drivstoffet. Fordi at det tungt, flybensin. Og hvis hydrogen lettere, og det det 3 ganger så lett altså i forhold til energien så trenger du mye mindre drivstoff i flyene, for eksempel så derfor hydrogen fint som som sluttbruker anvendelser og det det som bra med hydrogen på brukersiden og ikke å bruke det tilbake til å lage ny energi det som bra på produksjonssiden at du ellers må bare kaste de elektronene som du får når du blåser veldig mye og ingen vil ha den strømmen. Mm. Og da kan du utnytte på en måte strøm som egentlig ingen andre ville hatt. Ja. Så derfor så det likevel en veldig sterk logikk for å ha et hydrogen verdikjede i fremtiden. Apropos fly, hvor langt inn i fremtiden hydrogen fly, holdt jeg på å si, ja, og skal vi fly i mellomtiden? Ja. Det tror jeg. Så jeg tror at i beste fall så mange kommersielle fly gått over til hydrogen midt på 2030-tallet. Men det kan være såpass fort da. Men det kommer til å bli en gradvis overgang. Og så kan det være også noe biofuel. Men jeg tror på hydrogen i fly. Og at det kommer til å bli vanlig fra midten av 2030-tallet. Så vi snakket med en klimaforsker på Folkefondet, som sa at ja. For å kunne bremse klimaendringene, i hvert fall som vi ser nå, da, så burde jo noe blitt gjort i det hele tatt før vi ble født. Ja. For meg så virker det som et godt argument for å sette opp farta, kanskje offre litt profitt, offre litt levestandard, offre noen fritidsreiser, alle de tingene der. Og selvfølgelig ta vare på natur, men at det burde være et godt nok argument for å... Nei, men her mener jeg at man også trenger en helhetlig syn på verden. Ja.
Og fra 1970-tallet til I dag så har det vært en ganske stor klima, altså økning av globale temperaturen. Men det har også vært en enorm reduksjon I global fattigdom, og veldig mange liberale verdier har blitt veldig mye bedre. Mm. Som følger hele verdensutviklingen. Så har vi også hatt store utslipp av karbondioksid, som har gjort at vi har fått global oppvarming, og som også vil ha en etterslep på at vi får enda mer global oppvarming. Og den veksten vi har hatt, da, økonomiske veksten, har krevet dette, disse utslippene, fordi at det de tilgjengelige, altså per def, liksom teknologiene som har vært tilgjengelige for oss. Vi kan ikke omskrive historien nå. Og jeg mener at det har en verdi, den globale velstanden vi har nå, den økningen av demokrati og frihet I verden, selv om det også, altså verden går stort sett 1, 2, 3 skritt frem, altså 1 eller 2 skritt tilbake, så det så mange negative trekk, men det først og fremst positive trekk, hvis du ser på det hele store verdensøkonomiens utvikling over de siste 30-40 årene. Og så, nå vi kommet til en situasjon hvor vi har nye teknologier som faktisk ikke vil føre til klimagassutslipp. Så nå innfører vi de så fort vi kan. Ja. Og så får vi fremdeles faktisk velstandsvekst med det. Så, og så får vi noen klare klimaulemper. Men det forskjellige virkninger I forskjellige deler av verden. Ja. Noen steder det også klimafordeler. Ikke sant? Og du får mye av jordbruksproduksjonen I verden blir, har blitt mye bedre for eksempel også. Så det både fordeler og ulemper. Og mange ulemper. Men nå må man være, du må rett og slett vurdere alle disse tiltakene. Og det har FNs klimapanel gjort faktisk veldig grundig I denne rapporten. De har satt opp noen av 30 sånne, det de kaller impact-grupper, og noen av 30 sånne miljøer. Så de vurderer naturmiljø, bymiljø og så videre og så videre. Og effekten av flom, varme og så videre og så videre. Og der det noen spesielle tiltak som blir spesielt sårbare på forskjellig grad av global temperaturøkning. Mm. Og så kan du gå inn og vurdere hvert av de tingene, og vurdere egentlig de forskjellige fordeler og ulemper opp mot hverandre. Ja. Så det går inn å være ganske spesifikk og detaljert inn på disse vurderingene, ikke bare snakke veldig tåket og overordnet liksom rundt skadene ved en klimaendring. Nei, men sette ord på det. Det tropiske korallrev, som en av de første tingene som veldig sårbart, ikke sant? Det nedsmelting av deler av Arktis? Hvor mye det? Og så videre. Det reduksjon av isbreer I Europa? Hva det som et stort problem? Hva det som et lite problem? Og hvordan vurderer du det opp mot andre former for miljø og naturmangfold, for eksempel? Ved 1,5 graders oppvarming. Altså, man vet jo ganske sikkert at ved 1,5 graders oppvarming ja. Kommer det til å være en høyere grad av flyktninger, kanskje høyere grad av konflikt. Vi må nok ta imot en del flere flyktninger som ønsker å bo her fordi deres land har blitt ulevelige. Kommer det til å påvirke tallene dine I noen grad? Nei, men de tiltakene du sier nå, de ganske godt beskrevet. Ja. Ikke sant? I disse vurderingene av de negative effektene av økt global temperatur. Så ja, så det da må man på en måte bli mer spesifikk på å se hvilke andre forhold I verden som skaper tilsvarende situasjoner. Ja. Ikke sant? Med fattigdom, krig og så videre. Og mange av de tingene kanskje som vil kunne skape det på andre måter, ting som også har å gjøre med for eksempel kanskje med hvordan du anvender arealer og med klima og med energiforbruk for eksempel da. Så derfor så må man gjøre en helhetlig vurdering, da. Det liksom min tese her, og se på hva du ønsker å oppnå. Og det kanskje FNs bærekraftsmål du ønsker å oppnå, da. Så da må man ha en helhetlig vurdering for hvordan man skal oppnå mest mulig av de målene. Og da det faktisk på en del områder hvor du har direkte konflikt mellom et klimatiltak som vil føre til en forverring av disse forholdene. Og så må du finne en fin balanse mellom det. Du jo veldig positiv når du snakker om fremtiden, som litt egentlig annerledes enn de andre ekspertene vi har snakket med. Så jeg lurer på, tenker du når du viser sånn optimisme for fremtiden, at det kan være dumt for alle oss unge som kanskje blir litt sånn, ja, men det løser seg uansett. La oss bare legge de hendene til industrien og lederne og bedriftene. Hva tenker du om det? Nei, altså, jeg tenker at det beste å være så transparent som mulig, og være så nøyaktig som mulig når det gjelder å vise effekter. Og så ikke prøve å pakke en budskap på en mer positiv eller mer negativ måte enn det men å være ærlig med tallene.
og skape, som jeg sier, transparens. Mm. Og legge frem ting som folk kan etterprøve. Altså en slags vitenskapelig metode da, I debatten. Det det jeg tror har mest for seg. Mm. Og prøve å samle all mulig informasjon og gjøre en helhetlig avveining mellom alt dette her. For da gir det et godt grunnlag for å egentlig ta beslutninger også. Og samtidig så vet vi at 1,5 graders global oppvarming, altså allerede nå så har vi 1,2 grader, mm. og det har ført til ganske store problemer i mm. Europa i sommer for eksempel. Ja. Det mange unge som redde allerede, ja. Som engstelige for fremtiden. Ja, men det tror veldig overdrevet. Mm. Det en sånn endetids... Noen har en slags endetidsretorikk eller måte å prate om dette med klimaendringen på, som jeg mener ikke har noen ting for seg. Ikke sant? Nei, det konkrete ting som kan bli problemer, og så det faktisk noen fordeler også, og så det en helhetlig vurdering du må gjøre i dette her. Og som jeg sier allerede nå, så har vi jo sett at det har vært, faktisk i Norge, og spesielt på Svalbard, de stedene i verden hvor klimaendringene har vært desidert størst. Ikke sant? Vi har fått en senere vår, nei, tidligere vår i Norge, og det har blitt mye mildere på Svalbard, og det faktisk det som har vært, så vi har sett allerede effekten av veldig mange klimaendringer. Og da kan vi se på hvor skadelig har det vært for det norske samfunnet, ikke sant? Ja, det har vært noen forandringer i biologisk mangfold, men også ganske mange andre forhold som ikke så skadelige, da. Så må man bare se rett og slett på de empiriske tingene, hvordan de ligger an, og så må man danne seg et eget selvstendig bilde. Og jeg kjenner en veldig mye av dette fra min egen oppvekst. For det første så var jeg da veldig engasjert i miljø- og klimasaken, men så ble 80-tallet, da ble det atomvåpenmotstand som var den store, og da var alle ungdommene veldig, veldig redde for at verden skulle bli bombet av atomvåpen. Og det var sånn stor bekymring da. Så jeg tror man må prøve heller å være litt sånn faktabasert og se på hvor blir det endringer, på hvilke systemer. Og der vil jeg igjen si at FNs klimapanel har gjort en fantastisk jobb. Så der vil jeg, hadde jeg vært ungdom og interessert i dette, så ville jeg gått inn, ikke bare disse sammendragene, men inn i de tjukke rapportene på 3-4000 sider, og lese detaljer der, og da ser man hvordan innvirkning faktisk blir på de ulike systemene. Du det første voksne menneske jeg har møtt som har sagt at vi kommer til å nå 1,5-gradersmålet. Hva tenker du om det? Nei, altså jeg mener at det ganske sannsynlig at vi kommer til å klare, fordi at jeg ser at disse teknologiskiftene skjer så fort. Og det ikke så mange som følger veldig detaljert med på disse teknologiskiftene. Og du må gjøre den jobben av å følge med på hvor fort man bygger solcellefabrikker i Kina, hvor fort man bygger batterifabrikker, hvor fort man bygger vindparker, som de tre viktigste drivkreftene for å få til et grønt skifte, sammen med hvor fort man får nye, altså får elbiler for eksempel. Og da man følger detaljert med på det, og det forventer jeg ikke at alle gjør, men når jeg og vi gjør det i vår organisasjon, så ser vi at dette faktisk går fortere enn det mange andre tror da.